Velkommen igjen til Studio Fort Gjort. I dag skal vi ta for oss lyddempere. Hva har vi på hjertet der, Jørn? Jo, altså, lyddempere har i dag blitt en sånn allemannseie. Det er utrolig mye fordeler med å ha en lyddemper på børsa. Du sparer hørselen din selv, du sparer hørselen til hoen, og du har en mye bedre kontroll over enhver skuddsituasjon som du avgir. Det som veldig mange ikke tenker på når det gjelder lyddempere, det er vedlikehold. Selve lyddemperen i utgangspunktet trenger ikke noe mye vedlikehold, men løpet trenger vedlikehold. Det vil si at du må alltid skru av lyddemperen når du setter den unna etter at du har vært på skytebanen, etter at du har vært på jakt i helgen eller noe sånt, så skru av lyddemperen og legg den i siden av, så den får tørka ut av. Vi har et eksempel på hvordan det kan gå hvis du ikke gjør det. En bit som børsmakeren vår har gitt oss, som viser hva som skjer inni løpet hvis du ikke skrur av demperen. Og det vi ser her nå, at det er jo et tverrsnitt av løpet på rifle, som lyddemperen har stått på permanent. Og det du ser her, at du får eiring og korrosjon i løpet. Og her har du så dårlig presisjon at du sannsynligvis ikke klarer oppskytingen en gang. Så sånn kan det gå hvis du da ikke skrur av demperen når du setter den unna etter at du har vært på skytebanen. Som en Jørn visste her da, så er det veldig viktig å ta vare på verktøyet sitt. Og ikke minst finnes det jo i dag en rekke leverandører av lyddempere på markedet. Og hva er det du bruker og har blitt fortrolig med og synes det best? Jeg selger jo en betydelig antall lyddempere opp gjennom året. Og jeg har solgt utrolig mye ATEC-dempere. Og der er det den ATEC Maxim som er den som er bestselleren. Og her får du en lyddemper til 2600 kroner, som er en veldig bra lyddemper. Men vi har også de siste tida så har jeg både brukt selv og testet en del av Aimsport sine lyddempere. Den lille kompakten, den har jeg brukt på 9.3, og den her Predatoren har jeg brukt på min Blaser R8 i 6.5. Det er rene frontmonterte dempere, men de er nå i disse dager har også lansert bakkammer til dem. Og dette er jo lyddempere til en fornuftig penge, 2500-2008, og er av veldig, veldig bra kvalitet. De er laget av konsert og videreutviklet i Sverige, kjenner jeg? Den ATEC-demperen, det er laget i Norge, mens det der Aimsport-demperen, de produseres i Sverige. Det gjør de.